Hei folkens, nå skal vi på kveitefeske, og det her blir årets første kveitefeske. Jeg har vært tidligere og prøvd, og jeg har fått klart å få to kveite tidligere. Men det har ikke vært noe store, så satsa på og håper selvfølgelig at vi bærer på noe stort i dag. Det blir sinnssykt spennende. Nei, jeg gleder meg. Husk å skru på kamera på hodet. Ja, jeg tror det. Hadde med en på jakt som filmet alt sammen og var dritfornøyd helt til. Han fant at han ikke hadde skrudd det på. Jeg hører drar oss bare rundt. Nå er jeg spent. Begynner å nærme seg, tror du? Ja. Hva tenker du når den kommer opp? Har du fortsatt planer om å skyte den? Ja. Men spør som ikke... Ok. Men neste, du. Som vi må prøve å få gjort. Da lurer jeg på at vi... Det er et sprell levende, tenker du, eller skal vi prøve å få livet av den i vannet? Jeg tror vi må. Kjem altså hvor godt han setter om han setter i harpuen. Men det du kan gjøre, har du noe å slå han i skallen? Nei, egentlig har vi bare kleppen, tror jeg. Ja. Kan prøve. Prøv å ta... Kniven, så prøvde du å bløgge han og skjære gjelden på han, så han begynner å blø. Da vil han jo dø sakte, sikkert. Så pass det før kroken, så du ikke får egg. Oi! Ja, sett den i munnen på. Tre han inn i munnen. Nei, andre veien. Inn i munnen, og så ut i haka i halsen. Sånn. Ok, nå er spørsmålet. Hva gjør vi? Skal du ha han i båten, eller? Er vi ikke der? Jo. Har det begynt å løse den? Håndtaket sprakk i stedet. Ja. Det var skjert det. Ok. Det er bare... Mer fangst! Nei, hva er rått? Ikke noe strakarmsjuks med den her. Har du kontra på hvor mange kveiter du har på stang? Hvilket nummer er det her? Det her er nummer 3. På stang? Ja. Og 6 totalt? Ja. Så det er... Fy faen. Og ny pers på stang? Ny pers på stang, ja. Herregud. Det er litt flak der. Ja. 30 fots båt, og så tar den halve båten. Så var
var kveita nesten oppe. Fikk ikke sett henne, og så snudde hun. Det er jo på vei opp igjen. Så nå er harpunen klar. Planen er at når hun kommer opp, skyter vi henne med harpunen. Da er hun festet to plasser. Så tar jeg derfra. Ja. Åh, karott. Og det snøret her, det kan være hvor gammelt. Vil du vite det? Ja. 20 år. Åh, herregud. Jeg var ikke 14 når jeg kom før, så. Og da er jeg 34. Oi, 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 oi. Men for mitt forsvar så er det ikke brukt siden 2007. Nei, nei, men det er jo bra. Det er veldig kasse i kjelleren, mørkt og riktig lagret. Ja, nei, men det er jo et godt tegn. Og så er det ikke brukt salt og annet før. Nei. Det er gjeddesnøret. Ja, gjeddesnøret er jo kjent for å være ganske så bra. Oi. Ser du noe? Jeg tror jeg ser den, altså. Ja, sviveren er der. Jo, der er den. Ja. Bare få den nærmere. Skal vi se. Skal bare se ut. Der. Ja. Skulle vi sovne? Kanskje. Jeg tror den tok veien, jeg. Ja. Han tok ikke kveld, men nå har vi han. Der. Hva har han der? Oi. Den gikk av, men... Ja, men det... Det gjør ikke noe. Skulle noe til å miste den her, han har svært agnegrett. Ja. Sånn. Er det klart? Åh, fy faen! Åh, satan nå! Stor mann, stor fisk. Selfie nå! Da håper jeg du fikk med det!